Sånn, og hjertelig velkommen til en ny episode av Suksess med netthandel. Mitt navn er Thomas Gavel, og med meg har jeg som vanlig vår ekspert, gjest, nei, co-host Thomas Moen. Alright. Velkommen skal du være. Alright. Hallo, hallo. Takk. Absolutt. Du, ja. Jeg har lyst til å snakke om en litt artig sak som jeg kom over her en dag igjen. Vi deler jo linker hele tiden gjennom en arbeidsdag, og TikTok er jo en litt sånn plattform som folk lurer på. Skal de være på den? Skal de ikke være på den? Og funker det? Er det bare kids der? Hele den pakken der? Må du danse, og så videre, og så videre. Må du danse for å lage godt innhold? Er det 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 går i? I Monaco så er det et par kunder, eller en god del, som har begynt å ta i bruk dette TikTok-formatet, ja. På å kjøre annonser. Og så ser jeg at det er et nytt annonseformat som nå drives og blir testet ut i USA. Forhåpentligvis kan det komme til Europa også. Det er et nytt format som heter Out of Phone. Har du hørt om det? Out of Phone? Nei, vet du, det har jeg ikke fått med meg. Show me, hva skjer da? Yes. For de som følger med på YouTube-kanalen, det vil si søker du suksess med netthandel, så kommer du inn på podcast-streamen vår der. Da kan du følge med at vi også deler skjerm. Og TikTok da lanserer da et nytt format her, noe som heter Out of Phone, som da enkelt forklart, du kan da gå inn i TikTok sin ad manager, så kan du da kjøre annonser som vanlig, det vil si du har videoer som er laget for audience, og du får de liksom sponset inn i plattformen på ulike skjermer eller ulike flater som de har der. Men nå tenker de litt ut av boksen, bokstavlig talt, for at du skal da kunne da bestille en annonseformat som da får deg på en billboard ute i gaten, får deg på kinoer, får deg på andre typer skjermer da, som du normalt da finner i barer, restauranter, bensinstasjoner, flyplasser, andre retail stores. Og alt dette da bestilles da inne i ads-manageren, og så får du da raskt ut da, med en gang du har satt i gang budsjettet, så begynner de å dukker opp på bensinstasjoner og alt mulig sånn rundt omkring i verden. Og da selvfølgelig fra lokasjoner som du har valgt. Da. Jeg synes det er en litt spennende format, ikke? For det at hvis en liten nettbutikk i dag skulle da komme seg ut på en annen type flate, kjøre en billboard nede på Oslo S, det er jo et helsikkert styr. Absolutt, og du kan si utendørsreklame, det finnes absolutt steder der det lønne seg, passe seg, er bra. Jeg synes det er kjempespennende at de eksperimenterer med dette, og da ville det jo typisk i Norge, da, så ville de gått til en av disse utendørs Clear Channel, eller det heter, og sagt at hei, vi kjøper x antall visninger, og så vil jo da DM kunne kjøpe visninger til deres visning, ikke sant? Mm. Jeg tenker at det kan være interessant. Jeg tror jo at du trenger helt andre type budskap på out of phone enn du trenger på vanlige annonskampanjer, og jeg tror også du må da kan du ikke regne igjen return on ad spend på samme måten, så du må jo tenke som om du hadde liksom kjørt utendørs, men du får jo en mulighet til å teste det, eksperimentere med det, så lokale butikker, la oss si du har en butikk på Oslo City da, ikke sant, og så kan kjøre litt rundt der og sånn, jeg synes at det er kjempespennende. Det har jo egentlig ikke noe med TikTok å gjøre, altså det som gjør TikTok-annonsering interessant er jo algoritmene som finner de riktige menneskene. Her vil det jo bare vises sammen med andre, så det liksom vil være helt annerledes måte å tenke på. Ja. Jeg husker også at Google Ads for mange år siden eksperimenterte med at du kunne kjøpe TV-reklame på like enkel måte via liksom Google Ads og velge en sånn placement, alt det du kan gjøre på YouTube. Uten at det helt er tatt av, men det er liksom andre måter å tenke på og lage budskap og lage annonser for, som gjør at det liksom blir litt annerledes, men at det er en god måte å teste utendørs på, liksom eksperimentere med, absolutt, synes jeg det er spennende, og det viser oss at TikTok er villig til å eksperimentere, ikke sant, altså TikTok kommer med masse nytt spennende hele tiden i forhold til hvordan de jobber med annonsadministrasjonen sin, så det synes jeg er spennende, og bare sånn side note da, de kundene som vi kjører annonsering på TikTok for, de som lykkes er jo de som lager TikToks, og som vi sprer ut på
TikTok som plattform, ikke sant? Så det, det krever som oftest mer. Her vil du ikke ha den samme forventningen til liksom hvordan den videoen ser ut, så det, det vil være litt lavere terskel, men igjen da veldig vanskelig å, å måle. Så hadde jeg hatt en egen nettbutikk og sett dette, så hadde jeg nok vært ganske skeptisk til å bruke penger på det annet enn til å vise mamma at at jeg har at jeg kjører annonser liksom i på trikkestoppet. Ja. Men de nevner jo selvfølgelig ingenting om priser og sånt. Da jeg vil jo se siden det er ulike formater her, altså billboards, det er jo det typisk, du det er jo ingen lyd eller noen ting som du sier, som da vil jo by på at du må ha andre typer budskap eller call to action for å kunne i det hele tatt se om du kan få noe effekt på det. Og så har du det med kino. Det er jo kinoreklamer generelt, ikke sant? Der har du nok fått lyd på og måtte tenke litt. Og så har du da andre skjermer som også er veldig sånn, du er i en bar, du er på et treningssenter, du er på en restaurant, du er på en plass hvor du bare passerer, ikke sant? Så det er jo merkevarebygging deluxe. Og så er det da, hvis prisen er fornuftig, så er det jo selvfølgelig interessant der. Det er jo det at, som TikTok er jo underpriset allerede i forhold til de andre kanalene. Det er derfor det er en så spennende kanal å prøve. Men generelt sett så er jo liksom måten jeg tenker på budskap og reklame på er jo at ja, du skal treffe din målgruppe, og det er lettere når du kjøper digital reklame at gjerne da, gjennom TikTok eller Facebook, at du da går inn og velger den målgruppen du vil ha, ikke sant? Ja. Men hvis da reklamen er liksom at vi er for en spesiell målgruppe, og så viser du det til absolutt alle, så vil jo fremdeles kun de i målgruppen være dem som gjerne ser han og tar action, ikke sant? Så du vil jo fremdeles treffe, selv om det er et bredt publikum. Så, nei, jeg tror det er spennende. Jeg vet ikke om dette noen gang vil komme i Norge, men jeg synes det er veldig kult det de tenker rundt annonserings og andre flater da. Absolutt. Hvis det skulle vært en flate som da du kunne tenke deg å annonsere på, hvilken ville det vært? Altså du kan si, det er jo mange av kundene våre som har vokst såpass store at de har brukt både TV og radioreklame, og det er på en måte overraskende god effekt det har hvis du har et godt nok budsjett, ikke sant? Ja. Så det er spennende flater, og ellers så nei, da ville jeg holdt meg digitalt, fordi at da er det å vite hvor du er og hvilken kontekst og handlemønster ditt og så videre er det som er kraftfullt i forhold til annonsering i sosiale medier. Og det får du ikke med å liksom bare plassere et budskap på et eller annet sted som folk går forbi der du kanskje kan se det. Det er hope marketing, som jeg liker å kalle det. Ja, så den måten du helst vil at en nettbutikk skal annonsere er en annen plass digitalt, hvor de kan føre til et klikk, hvor de kan føre til et salg, eller at de legger igjen en e-postadresse og kommer på en nyhetsbrev. Ja, og det kan spores, så du vet at du har gjort den handlingen med at du har blitt eksponert for den annonsen. Ja, da gir det mening. Yes. Ja, men da håper jeg at det var lærerikt og nyttig og interessant, og selvfølgelig vil vi høre fra deg som lytter på. Skriv gjerne en kommentar hvis du ser dette på YouTube eller på en annen plattform. Vi vil gjerne høre fra deg om dette er noe som du synes er interessant. Vi har kommet ut med 4 episoder allerede, så har du fulgt med oss så langt. Hører vi gjerne fra deg og hva du kunne tenke deg å høre mer om på denne ukentlige podcasten. Like and subscribe, give us a 5-star rating, alle de tingene sånn som de sier på amerikanske podcaster, og så ses vi neste uke. Kjempe. Ha det bra.